Coral sea folk and you sailed upon the sea. Across the roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I wanna see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Her er nyhetene. Klokken er 8:30. Politiets sikkerhetstjeneste har pågrepet 3 menn mistenkt for å ha deltatt i eller støttet en terrororganisasjon. Ha det bra. 2 av mennene skal ha kjempet i Saudi-Arabia. Ikke glem glasspose. The world, as we created it, is a process of our thinking. It cannot be changed without changing the way we think. So we are asking, what happens if we all stop using fossil fuel today? That was a very enthusiastic Jasper Berg addressing the UN last autumn. So tell us, how did he manage to convince the Norwegians to turn off their oil and gas production? In a word, Maria. Hurricane Maria had a catastrophic effect on Norway. I'm not just talking about the 600 or 700 lives lost, there was an enormous amount of material damage. And in this traumatic situation, Jesper Berg found an audience for his environmental policies, which his party's been promoting for a very long time, and he found himself swept into office on a wave of enthusiasm. Peter, høres du spiser noe for å gå? Jeg spiser på vei. Du, vi ses 5:00 da. Jeg har glemt å si ifra, men jeg kan ikke hjelpe deg i dag. Det må da være en avtale. Ja, mamma har bursdag, jeg skal være med henne. Du, vet du hva, det kan ikke du komme og si nå. Jeg kan hjelpe deg i morgen. Nei, du kan ikke komme og... Peter! Jeg kommer innom meg. And now the EU energy ministers have just convened an impromptu meeting, so clearly the situation is becoming very serious. It came as a shock to European leaders who knew that Jesper Berg had threatened to turn off the gas, turn off the oil, but when he actually did so, it came as an enormous surprise to them. So what's next? How can the EU put pressure on Norway? I would think that in the corridors of power in Brussels, people are already making it very clear to the Norwegians that unless they change their policies, there will be draconian trade sanctions. Well, perhaps that's why Mr. Berg has called a press conference today in conjunction with the opening of a thorium power station. What do we expect him to say today? So far, we've seen Jesper Berg, the ideal... Den tyske forbundskansleren I telefonen. Når jeg sa ingen telefoner, så mente jeg ingen telefoner. Ja, men vi synes du skal ta den. He's going to announce that those taps are going back on, that the gas will become available again, until such time as the rest of Europe finds an alternative way of dealing with the problem. Skal vi dra? Oskar Trøndel på vei. Ja. Den svenske statsministeren har også ringt. Ja, de er stresset nå, vet du. Vi ringer dem I tur og orden når de har hørt reaksjonene på talen, så får vi se hva de sier. Det du som på I kveld også? Jeg har på følelsen at jeg kommer til å løpe fra dere opp Tryvannskleva I dag. Vi får ikke lov til å ligge foran. Nei, dere har ikke lov til å ligge for langt bak, har dere det?
Lykke til I retten I dag, da. Ja, takk skal du ha. Thomas Eriksen, Ny Tid. Hvorfor står ikke jeg på lista? Det vet jeg faktisk ikke. Og sikkert har skjedd en feil. Kom igjen. Beklager, jeg får ikke gjort noe med det nå, ass. Ja, hvis du snakker med Jesper Berg, da. Jeg er sikker på at han vil ha meg der. Hi. Hey, nice to meet you. Yeah, nice to see you again. You can just check in at the counter and I'll be right with you. Okay, thank you. Nice. Vi har vært et talerør for dere. Vi har fulgt dere gjennom hele valgkampen. Vi har skrevet om Thoriumsprosjektet opp og ned. Vi har gjort så mye for dere. For snart 200 år siden kom det en herrestrål. Finner presten Esmark en liten stein. Snart 200 år siden finner presten Esmark en stein. Unnskyld, den har holdt deg til hele vinter. Ja, jeg vet jo det. Men Helle sa ikke du, Thomas, vær så snill å ta plassen min. For snart 200 år siden, ikke langt fra her vi sitter I dag, fant presten Morten Esmark en bitteliten stein som inneholdt et mineral som han valgte å kalle toritt. Dette ledet oss til grunnstoffet thorium. Og det at en prest gjør et så viktig vitenskapelig funn, det er et lysende eksempel på at verden endrer seg når vi er villige til å tenke utenfor våre vante rammer. Thorium, fra guden Thor. Kraften I Thors hammer, det er den kraften som kan redde oss fra den verste krisen menneskeheten har stått overfor. Derfor er åpningen av Norges første thoriumsanlegg ikke bare en stor dag for norsk energipolitikk. Det er en stor dag for Europa. Det er en stor dag for verden. I vanskelige tider er det fristende å se seg tilbake til olje- og gassalderen, som har brakt deler av vår sivilisasjon en velstand ingen kunne håpe på. Men fossile brennstoff kan ikke lenger gi oss håp. For fossile brennstoff er selve årsaken til klimakrisen. Tiden for fossile brennstoff er forbi. For Norges del betyr det at oljealderen er slutt. Kriser løses ved at vi endrer vår tenkning. Ved å være først skal vi gi Norge en ny blomstringstid. Og vi skal gi verden den teknologien som kan gi nytt håp til nye generasjoner. Og det er et håp de fortjener. Det er et håp vi skylder dem. Tiden for fossile brennstoff Le Premier ministre Jesper Berg for Norges del vient betyr det d'annoncer que at l'ère du oljealderen pétrole er est définitivement révolue. Det
nok mange, særlig i privat sektor, som veldig skuffet over Jesper Berg sine uttalelser i dag. De fleste av oss hadde nok trodd at han ville gi etter for internasjonal press. Så spørs det da, hvor lenge folk har tålmodighet. For menn til venter er det gjerne... Hei! Skal vi ta en liten samling? Ja. Dere vet at vi sliter, ikke sant? Og det er ille. Jeg vet at vi har den beste restauranten, men sannheten er at hvis vi skal fortsette, så har ikke jeg råd til å betale dere lønn neste måned. Men hvis dere blir med og prøver en måned til, så lover jeg dere at dere skal få lønn med 10% rente. Jeg er med. Takk, Line. Altså, jeg skjønner de av dere som ikke vil eller kan gå med på det her, men jeg håper jo at så mange som mulig av dere vil bli med på dette, for jeg tror virkelig at vi kan få det til. Bjørn? Jeg beklager, altså. Jeg er nødt til å gå videre. Trenger de pengene. Jeg skjønner det. Marie? Jeg har allerede fått en ny jobb. Du har allerede fått en ny jobb. European countries are facing a severe recession due to the energy crisis. Why aren't you willing to help? Most Europeans understand that there's a huge difference between a temporary crisis and a permanent crisis. And they realize that we are helping. We're really helping by creating a sustainable, climate-friendly energy source for ages to come. Kan jeg hjelpe deg nå? Ja, du kan hjelpe meg med å finne statsministeren. Jeg tar og snakker med meg. So why not restart the oil and gas production temporarily until you're able to produce thorium-based nuclear energy that's sufficient for everyone? Wouldn't that be a Berg, en kommentar. Hvilken form for økonomiske sanksjoner forventer du at EU vil innføre? Vi gir ingen kommentarer, Thomas. Jeg forventer ikke sanksjoner, jeg forventer applaus. Om noen år. Ja, så du bekrefter at EU har truet med sanksjoner? I likhet med dine lesere så vet lederne i EU at klimaproblemene de er uten landegrenser. Så jeg tar for gitt at de lytter til sin egen opinion. Det tar jeg som en bekreftelse. Bare siter meg riktig, du. Hvem faen var det i helikopter? Orienter meg! Kom deg inn! Djupvik, nå er det! Djupvik, gi oss en situasjonsrapport. Helikopteret kjører nordøstover. Jeg følger så lenge jeg har visuell, og til dere får sendt opp bistand. Ok. Orienter meg fortløpende. Mottatt. Dette er redaktør Ottesen i Ny Tid. Legg igjen beskjed. Dag.
Thomas her, ring meg opp igjen med en gang du hører dette her. Det har skjedd noe stort. Jeg på veien over nå. Jeg der om en liten time. Ring meg opp. Djupvik, har du visuell? Ser du helikopteret? Djupvik, kom inn. Ser du helikopteret? Tracking object. Nei. Vent litt. Kjører seg vestover. Avbryt. Avbryt nå, Djupvik. Få de løs. Jeg har en på trekkeren, bare la meg få prøve litt til. Nei, avbryt. Djupvik, kan du bekrefte? Djupvik. Signal lost. Surgeon. Bistand på vei. Det et ønske fra ledelsen om å få en brief fra de på åstedet. Signal lost. Surging. Djupvik. Signal lost. Mottatt. Surging. Ses om 20 minutter. Surging. Har du behov for noe smertestillende? Nei. Har du merket noe kvalme, hodepine eller synsforstyrrelse og sånne ting? Det er bra. Men jeg kommer til å sykemelde deg 2 uker uansett. Du har litt av høyt blodtrykk, og det er veldig viktig at det går ned. Så det er viktig at du stresser ned, og at situasjonen ikke forverrer seg. Her har du en konflikt med deg og helt i. Nei, jeg har akkurat vært i et møte. Nei, vi ses på regjeringsbygget. Signal lost. Surging. Surging. Signal lost. Surging. Ja, vi venter fortsatt på å komme i kontakt med livvaktene som var på stedet. Vi på vei inn i regjeringen. PST La meg. Hei, det er Arnesen her. Jeg er nødt til å snakke med livvakten som var tettest på gjerningsmennene. Forsvarsminister, utenriksministeren er her allerede. Vi venter justisminister Friis. Vær så god. Er du klar, Arnesen? Djupvik! Wenche Arnesen vil at du skal rapportere direkte inn til krisemøtet. Hohem! Ja, jeg er klar. Når justisministeren nå har kommet, så kan vi begynne møtet. Arnesen, vær så god. Vi vet på nåværende tidspunkt ikke hvor helikopteret er. Det er ingen som har påtatt seg ansvaret for kidnappingen. Så derfor vet vi heller ikke motivet som ligger bak. Men vet vi noen ting om gjerningsmenn? Vi vet at denne aksjonen må ha vært nøye planlagt. Alt tyder på det. Nasjonalitet, språk. Dere skal nå få høre livvakten som var direkte på åstedet. Djupvik,
Djupvik, du snakker nå til regjeringen. Kan du gi oss din beskrivelse av gjerningsmennene? Vi ser helikopteret nå, jeg må legge på. Hva skjer? Djupvik? Ikke legg på. Djupvik, rapporter. En ordre. Hvis du kan høre meg, så snakk til oss, Djupvik. Djupvik, har du sett noe? Jesper! Ned! Ned! Er du alene? Ja. Du skadet? Nei. Jeg skal bare ta en liten sjekk. Du er trygg nå? Bare gi meg noen sekunder, bare. Jeg mistet han på sambandet. Finn ut hva som skjer. Beklager at det her hendte. Jeg skulle stoppe den. Nei, det var bare bra at du ikke... Det var bare... Jeg skulle gått imellom. Nei. Da hadde noen blitt skutt. Dette her kan vi ikke stoppe uansett. Ingen menneskeliv skal gå tapt. Jeg må nesten melde inn det her. Jeg må inn til byen så fort som mulig nå. Ja. Oscar 3-0 er funnet og er god behold. Jeg gjentar Oscar 3-0 er funnet og er god behold. Vi har da fått meldinger om at det pågår en gisselsituasjon på plattformen Frøy, som har blitt tatt kontroll over av en bevæpnet gruppering. Vet vi hvem de er? Vi anser det som sannsynlig at dette har med statsministerens kidnapping å gjøre. Men vi kan heller ikke utelukke at krenkelser som dette her, det kan være opptakten til noe langt større. Vet vi hva slags gruppering som kan være ansvarlig for et sånt angrep? Er det en nasjon? Det behøver jo ikke å være det. Vi vet jo at det finnes andre aktører som kan stå bak den typen angrep. Men uansett så er det min klare anbefaling at vi iverksetter beredskapstiltak. Vi har gjort klar 2 Orion-fly, og jeg ber om tillatelse til at vi sender de opp. Ja, Forsvaret er godt trent til å hanskes med slike situasjoner, og selv om statsministeren er borte, så er det jo viktig at vi ikke fremstår som handlingslam. Jeg tror vi skal høre på dette. Oscar 3-0, statsministeren er funnet i god behold. Det er vi fryktelig glad for å høre, Jesper. Ja, nå må dere bare ikke foreta dere noe der inne. Nå må dere avvente min orientering. Gassinstallasjonen Frøy er besatt, og vi er i en temmelig prekær situasjon. Vi bør få flyene på vengene og... Nei, definitivt ikke. Dette er russerne. Jeg har nettopp Hva mener du med det, Jesper? Snakker du om Russland som nasjon nå? Ja. Vi skal ikke gå til militære motsvar uansett. Vi må ikke eskalere situasjonen. Det kan bli skjebnesvangert, forstår dere det?
Er det oppfattet? Ja, det er oppfattet. Hvorfor tar du ikke telefonen? Har du fått meldingen? Du, batteriet var utladet, så glemte jeg å ta med laderen. Statsministeren er kidnappet. Du, nå kødder du. Nei. Jeg kom inn bak, der med helikopteret skulle ta av og sånn. Ble revet inn i helikopteret. Jeg var den eneste journalisten der. Jesper, hvor er du nå? Eller når kan du være her? 30 minutter. Fint. Da venter vi på deg. Beklager, Berg, men vi har klare instrukser på hvordan vi skal håndtere en sånn situasjon. Og statsministeren har absolutt ingen beslutningsmyndighet så lenge han ikke er til stede. Hva mener du med det? Jeg mener at vi har ingen garanti for at ikke sitter en russer med en pistol mot tinningen hans og dikterer han hva han skal si. Det ser jeg på som høyst usannsynlig. Det vil jeg ha merket på vår tjeneste. Hør her, det er ingen som holder noen pistol mot hodet mitt. Dette er uhyre viktig. Jeg har nettopp vært i samtaler med russerne og med EU. Hvis alle samarbeider, så blir ikke dette noen væpnet konflikt. Og russerne trekker seg ut igjen. Så hva blir avgjørelsen? Vi følger prosedyrene til statsministeren er til stede. Anne! Ja, Jesper, vi følger deg. Vi følger statsministeren. Beklager det, Vibeke, men dette er mitt område. Når statsministeren er hindret i å utføre sitt embete, så er det utenriksministeren som tar... Ikke når vi er under angrep. Vi snakker om en av verdens største militærmakter, Bent Ole. Nå får jeg beskjed om at 2 gassfelt og en oljeplattform til er tatt over. Beklager, Berg, men vi vet ikke hva som hører på i din ende. Hallo? Mistet vi dere nå? Dessverre. Kjør så fort du kan. Det er ingen som bekrefter kidnappingen. Og de vet jo ikke hvordan de skal håndtere situasjonen. Du er 100% sikker på at du så den? Ser at det er et helikopter, da. Det er jo en mulighet for at du kan ha misforstått hele situasjonen. Statsministeren ble kidnappet. Jeg fikk en melding. Statsministeren er observert på vei inn i regjeringsbygget. Godt å se deg. Nei, ja. Hva er situasjonen? Har vi fly i lufta nå? Ja. Bli med inn igjen, du. Lettere stoff. Ja. Men det var ingen som tok altså det var ingen som flyttet på disse posene, eller tok i det åpnet, som du så. Som jeg så, nei, ingen som åpnet det. Mulig at han flyttet på, for han hadde fremme på bordet. Okay, den lå fremme, ja. Så det var lett synlig. Ja. Har meddommer noen flere spørsmål? Men da tar vi en pause på 15 minutter. Hei. Hvor er du nå? Jeg er på jobb. Kan du hente Andrea?
Ja, men du skulle jo hente Andrea I dag. Bare gjør det, vær så snill, og så kjører du ut til mor di. Hva da, for har det skjedd noe med Andrea? Nei. Jeg skal forklare alt senere. Vet du hva, det er min første dag I retten. Jeg kan ikke bare dra. Da må du si hva det er for noe. Jeg kan ikke si det over telefonen. Hvorfor kan du ikke det? Bare... Det er ikke trygt I sentrum. Jeg forstår ikke hva du mener. Det kan bli krig. Hva mener du krig? Hvor da henne? Hilde. Jeg må inn igjen nå. Du er nødt til å hente Andrea selv. Jeg ringer deg opp etterpå. Vi kan ta tilbake de her installasjonene veldig kjapt. Det er et scenario vi har øvd på mange, mange ganger, Berg. Ja, men hva hjelper det? Det er sånn russerne fungerer. Vi er nødt til å oppnå respekt, så får vi et helt umulig grunnlag for videre forhandling. Ja, vi er forbi forhandlinger her nå. Men jeg forstår at du har vært med på en veldig skremmende opplevelse, men det her er akkurat sånn som russerne driver sitt spill. Men dette er jo ikke noe spill. Men hva om Bent har rett? Dette er ikke noe spill. Men før vi vet hva de vil... Det er ikke russerne som vil noe! I am speaking on behalf of the entire union. Mr. Berg, you have ignored the basic needs of a population. No, I have not. We are offering all our thorium energy to you, the European Union. How can you start a petrol-driven car on electric energy? By changing the engine. This is exactly what I've been urging the union to do since I was elected. It's too late for discussions. Your gas and oil production will be restarted. No, what's going on here? I'm a democratically elected leader. I'm doing exactly what I have the mandate to do. It will happen with or without you. The Russian government has kindly agreed to assist Norway. They will make sure your production level will be the same as before you entered office. Please, I would like to leave here now. Do we have an agreement, Mr. Berg? No, this is totally unacceptable. I demand to talk to another leader, a state leader. Mr. Conny? Jesper. Marie? Jag är ledsen, men vi har försökt att varna dig länge. Er dere med på dette? Vi har alla ett ansvar. Norrmännen kommer att förstå att vi måste agera i solidaritet med européerna. Nei, du forstår ikke hva som foregår her. Nei, se her, de har våpen. Marie, du må sørge for at disse må få ordre om å fly meg trygt tilbake. Give me back the Swedish Prime Minister. She's not available anymore. Дай секундочку. Do we have an agreement, Mr. Berg? Yes or no? I'm not discussing anything with you. Then we'll have to take you out of the country and let your people suffer the consequences of the invasion. У нас гости. Где? На 7 часов. Все приготовиться. Взлетаем через 40 секунд. Что с гостем делать? Взлетаем. Не можем, еще 20 секунд. Остановите его! Mr. Berg, you have to decide now, Mr. Berg. It's now or never. Do we have a deal, Mr. Berg? Flyene er i posisjon, og jegerne er klar. Hvor mange timer kan vi holde stand mot Russland? Til vi får hjelp. Nei, vi får jo ikke hjelp! Det er jo det som er poenget. USA kommer jo ikke til å løfte en finger. Det er derfor de gikk ut av NATO.
Vi helt alene. Jeg stolt av hvordan vi som regjering har holdt sammen mot alt press. Fra oljeindustrien, fra utlandet og trusler om handelsboykott. Vi har holdt sammen. Nå står vi overfor en avgjørelse om vi villige til å offre tusenvis av menneskeliv til ingen nytte. Jeg kan ikke annet enn å bøye av. Den russiske ambassadøren er her. Ja. Du kan be den russiske ambassadøren om å vente. Vi er en demokratisk valgt regjering. Vi sitter i samtaler. Djupvik? Går det bra med deg? Du skal ha en veldig god grunn for å skru av sambandet i en sånn situasjon. Det var statsministeren som ba meg om å gjøre det. Ok. Og du bare fant han i veien? Ja, på en skogsvei. Jeg tror de ville at jeg skulle finne den. Hvordan da? Antar at de visste at han hadde trekker på seg. Jeg så helikopteret flere ganger, og de visste sikkert hvor jeg var når de satte den av. Sa Berg noe om dette i bilen? Nei. Hvordan virket Berg da du traff han? Uskadd, men i sjokk. Kidnappingen den skal ikke forfølges internt, men den har ikke funnet sted. Du har fri resten av dagen. Please. Have a seat. Mr. Prime Minister, I'm very happy we will be cooperating more closely. I'm here to discuss the terms of the agreement. Thomas Eriksen, ny tid. Legg igjennom beskjed. Thomas, hei. Det er meg. Nå må du komme. Jeg trenger hjelp her. Han journalisten fra Ny Tid, han så hva som skjedde. Skjønte han da? Gir seg i hvert fall ikke, men jeg ba han vente der nede da. Eriksen. Går det bra med deg? Ja. Ja, for jeg så at du forsvant i det helikopteret. Ja, det så sikkert dramatisk ut, det. Ja. Det var en øvelse. Ja, det var ingen øvelse. Alt annet vil bli benektet. Jeg kommer til å skrive om det uansett. Ja vel? Jeg har bilder. Ja, du har bilder av en øvelse. Jeg råder deg til å la det ligge. Hvorfor skulle jeg det? For da skal du få et eksklusivt intervju med meg. Om den nye situasjonen som jeg skal fortelle landet om nå. Sinnssykt jævla sjuke dager jeg har hatt i dag. Husk om det Du bare gå og ta oppvasken.
Står folk her inne? Kan du skru opp lyden? Kommer dette vedtaket på bakgrunn av internasjonalt press? Vi mottok uventet kraftige reaksjoner da vi tidligere I dag annonserte slutten for norsk oljealder. Men den norske regjeringen, vi ønsker jo ikke å tvinge EUs politiske ledelse til å tenke nytt. Vi ønsker dialog og samarbeid for å løse klimakrisen. Med dette gir vi nå EU noe mer tid til å gjøre de helt nødvendige omlegginger som må til. Betyr det nå at du går bort fra den politikken du står for? Det viktigste for oss å fortsette utvikling og produksjon av ren energi. Og vi må for all del ikke nå I denne situasjonen falle tilbake til den usunne, ensrettede økonomien som oljealderen var. Derfor har vi I dag takket ja til russisk bistand I gjenåpningen av norsk sokkel. Dette vil kjennes uvant for mange, og I deler av landet vil det bli noe høyere russisk nærvær enn det vi vant til. Men den eneste reelle endringen for nordmenn vil være et lite oppsving I økonomien. Takk. Gjør klar til vignett. Kjør vignett. Nydelig. Var det godt? Du, hei. Hei. Går det bra? Ja. Har du hørt nyhetene? Ja, jeg hørte de på veien. Men jeg husker ikke at de nevnte noe om krig eller noe sånt, altså. Nei. Nei. Du skal alltid tro det verste. Det hender det går bra av og til.